Eskinder Nega er journalist i Etiopia. Han er dømt til 18 års fengsel. I mange år var han en av få uavhengige journalister i Etiopia som kritiserte myndighetene i landet. De svarte med å fengsle ham gang på gang. Den 8. gangen ble han anklaget for å planlegge et opprør i Etiopia. Myndighetene skjulte seg bak antiterrorlover for å dømme Eskinder Nega. It may sound strange that terrorists have been taken to court, found guilty in a court of law, have been characterized as political prisoners by the United States, always to the country that introduced the world to the concept of enemy combatants. Eskinders kone Serkalem er også journalist og har sittet i fengsel som ham. Hun fødte deres eneste sønn mens hun var i fengsel. I mai i år skrev Eskinder fra fengselet. Jeg vil leve for å se lyset i enden av tunnelen. Uansett om ventetiden blir lang, skal jeg holde ut.